Og da lager vi en Sloppy Joe. Og en Sloppy Joe basically samme oppbygninga som en klassisk hamburger, men i stedet for hamburgeren så bruker vi en tomatkjøttsaus sak. Det er så grisete og så godt at det sinnssykt. Og superenkelt. Det vi trenger i utgangspunktet bare en kjøttdeig så klart. Så jeg har 600 gram her. Jeg bruker ca. 200 til hver, samme som jeg ville brukt til en hamburger. Trenger ost til å toppe den med til slutt. Så trenger vi salat. Og tomat. Vi trenger også boksa tomater til å ha i kjøttdeigen, sammen med litt Worcestersaus, og 4 spiseskjeer ketchup. Det er en sånn skikkelig amerikaner, som er supergodt. Vi skal også ha en løk i kjøttet, for å få litt god smak. Og 2 hvitløksfedd. Og de kommer jeg til å skjære de opp, i stedet for å male de helt ut. Ikke spør hvorfor. Bare her sånn. Og salt og pepper da, så klart, og hamburgerbrød. Vanlig hamburgerbrød, som jeg gjør som jeg pleier å gjøre. Jeg steker det litt i ovnen under rista. Under grillen. Yes. Da begynner vi. Det vi begynner med er selvfølgelig le mise en place. Så da begynner jeg med det jeg skal bruke til slutt. Yes. Jeg har gjort noe mise en place også. Jeg hadde osten og ketchupen. Men tomater kan jeg jo ta og skjære opp da i vanlige skiver. Sånn. Og så må jeg ha noe å ha de. Det har jeg jo aldri forberedt meg helt. Jeg er jo veldig nær. Jo, det kan jeg bare ta den jeg hadde tomater i. Sånn. Og skal vi ta en titt på den her. Jeg har tatt en, hva heter den her? Krispsalat. I utgangspunktet så bør jeg ha 1 til 2 gode blader i bånd på hver av Sloppy Joe-ene. Cirka 2, de var ikke så store. 1 eller 2, sånn, 1. Og sånt nå. Og så ser jeg at den her trenger en ordentlig runde skyllings. Det har jeg ikke gjort. Og det som er veldig typisk er at det legger seg sand. Hvis du ser at det ligger sand inni der. Det er ingen som vil ha i maten. De er jo vasket, men de får aldri ut sanda. Sånn. Trenger vi et håndkle. Det er jo ikke noe nytt at jeg trenger et håndkle. Sånn omtrent der, tenker jeg. Det var den, og da tar vi løken og hvitløken. Så skjærer vi de så smått jeg kan. Liker å ha de her smått oppi her sånn. Vet det er noen der ute som ikke er sånn superglad i løk, men jeg var nære. Men tro meg, du vil ha den løken i. Jeg kan skjønne at noen synes det kan være vanskelig å bite inn i en sånn halvrå løk. Selv om jeg synes det er godt. Men så hvis vi bare skjærer det smått ned, så er mye gjort. Så enkelt var det. Og da er vi klare til å begynne. Da er det bare å få på stekepanna. Passe varmt, litt olje og litt smør. Her kan det lønne seg ikke ha så alt for mye i når du steker kjøttdeig, sånn som jeg kan ha ganske mye når jeg lager biff og ting som på en måte ikke trekker seg inn. Men her kommer all olja inn i kjøttdeigen, så her kan det være greit å ikke ha i for mye, for da blir det jævla klissete. Så litt mindre enn jeg hadde i tacoen. Og her lar vi det bli ordentlig varm panne før vi legger i kjøttdeigen, sånn at vi steker den og ikke koker den. Her også vil jeg ikke ha bruna løk, så jeg kjører løken i når kjøttdeigen er sånn halvveis cirka.
Da må jeg på med litt røffere verktøy. Sånn, da lar vi den stå der og steke seg ned på den ene siden først, så det blir ordentlig på litt skorpe der. Litt salt i. Vi gir bånn gass. Og da når vi er sikre på at vi har fått tilbake varmen ordentlig i panna igjen, så kjører vi løken oppi. Mens det bare får ligge der, så skjærer vi opp hvitløken. Så slår jeg bare flat, og skjærer den i små strimler. Men den skal ikke oppi, den skal jo aldri oppi før vi er så godt som ferdig stekt. Og der ser det ut som vi begynner å få litt stekeskorpe på kjøttdeigen, og det begynner å bli bra. Da kjører vi hvitløken. Så kjører vi i tomatene. Slår ned varmen. Ketchupen. Fire spiseskjeer, sådan. Og mye er det av den da? To spiseskjeer med Worcester. Ja, det var resten av den. Sånn. Litt pepper. Sånn. Og litt grann mer salt mens vi er i gang. Sånn. Det kommer vi til å justere etterpå. Og så rører vi det sammen, setter opp varmen litt. Ja, jeg fikk litt panikk der. Sånn. Det er på tide med et forkle, altså. Fy fader, jeg griser så alltid det. Jeg har snart ikke en t-skjorte igjen som er hel. Sånn. Skal jeg bare tørke kjapt av den. Jeg vet når jeg sier det, så kommer kona med til å sitte i stua og riste på huet, men å tørke litt og ordne litt underveis gjør jo mye hyggeligere å lage. Hørte jeg jo lo. Gjør jo litt morere å lage mat. Så jævla moro var det ikke. Så er det bare å la det få lov å koke ned til det får den konsistensen du har lyst på, og det er ikke veldig rennende, for da bare er det all over the place. Kan du gjøre klar rommen. Og i dag har ikke kona laget hamburgerbrød, så da måtte vi kjøpe. Et tips når du kjøper hamburgerbrød i butikken, gå alltid og spør noen som jobber her om de har frosne. Mange av de er jo frosne når de kommer, og så tiner de de, og tror du deg etter de er tina, i hvert fall på Coop, så ligger de i 14 dager før de går ut på datoen. Jeg lover deg, de er ikke ferske etter halvannen uke, altså. Så be om at de henter i fryseren. Det tar halvannen time på å tine de, så det er ikke noe stress. Pro tip der altså. Og nå har vi vel gått gjennom det mange ganger. Grunnen til at jeg tar i ommen under grillen er for å lage skorpe på skjæresida. Så eventuell dressing og sånt ikke bare flyter ned i brød og lager det sånn svamp. Åh, det her ser godt ut. Se på den her da.
Og den her da, den her kan du bare dytte over pasta også, for å si det sånn. Altså, det er jo det der, det er jo en kjøttsaus. Skal jeg ta smaken til litt? Å, herregud. Men kanskje den trenger mer salt, men som sagt, det ventet vi med. Jeg kjenner kanskje at den trenger litt syre. Kanskje litt sitron. Fin sitron da, gitt. Det er herlig. Tar en, kvart sitron kanskje. Prøver vi det først. Det her snakket vi om for noen videoer siden også, eller om ikke det var forrige, det husker jeg ikke helt, men det at saltnivå kan ofte justeres med litt sitron. Det blir for det første sunnere enn for mye salt. Og riktigere. Skal vi sjekke? Ikke noe å lure på. Det holdt. Det kommer jo an på sitrona da. En skvis sitron kaller vi det. Oi. Da tenker jeg vi begynner å nærme oss, så da ser det begynner å bli sånn deigete. Da kjører vi på og inn med disse. Da er det selvfølgelig superviktig å følge med, for det her går fort. Sånn, pass på at ikke de går oppi, da tar det fyr. Det har vi gjort før. Sånn. Nå nærmer vi oss. Guri, nå nærmer vi oss. Og der var de. Da begynner vi å montere. Det er det morsomste forresten med all matlaging, er å montere. Begynner vi med bånd. Og på den så legger jeg 2 salatblader. Tar av den bånd der. Sånn. Tar av den. Sånn. 2 tomatskiver. Sånn. Skikkelig crazy, en skikkelig 200 gram med kjøttdeig, det blir jo sikkert 300 nå da. Bare å legge det oppå. Noe sånt, litt til. Sånn, å herregud. Og så, siden jeg kan og har, så tar jeg litt grann crème fraîche på. Bare fordi jeg har. Dette må du ikke gjøre hvis ikke du vil. Det er optional. Åh, Gud. Se på det da. Litt ost. Ikke så alt for mye ost da. Det skal etas også dere her. Sånn. Og hamburgerbrød. Tips når du skal legge opp hamburger til folk. Legg hamburger litt på siden, så man ser inn. Det skal jeg ikke smake på nå. Jeg vet hva det smaker. Jeg har spist det før, for det der blir gris. Men derfor heter det Sloppy Joe. Kos dere. Ta vare på hverandre. Og spis med måte.